Vi har da fått oppgaven om Helgeland Sparebank, og derfor skal jeg si litt om historien til banken. Alt startet den 7. januar 1860 da Vefsn Sparebank ble etablert i Mosjøen som den tredje sparebanken i Nordland. Den 1. april 1977 fusjonerte Vefsn Sparebank med Herøy Sparebank, Brønnøysund Sparebank, Velfjord Sparebank og Vevelstad Sparebank, og derfor fikk den navnet Helgeland Sparebank. I 1982 fusjonerte også Vega Sparebank og Brønnøy Sparebank med Helgeland Sparebank. Den 1. april 2005 fusjonerte Helgeland Sparebank med Sparebanken i Rana, og banken fikk sin nåværende form. Helgeland Sparebank har i dag 14 kontorer i 13 kommuner på Helgeland, og ledes av administrerende direktør Lisbeth Flågen. Bankens hovedkontor ligger i Mo i Rana, og den kunderettede virksomheten er inndelt i personmarkeds- og bedriftsmarkedsdivisjon. Helgeland Sparebank er en av de 12 største sparebankene i Norge. Helgeland Sparebank har 4 store kontorer og mindre kontorer. De største kontorene som er i Helgeland er i Brønnøysund, Mo i Rana, Sandsjøen og Mosjøen. Totalt er det 177 personer som jobber i Helgeland Sparebank, mens det er 60 personer som jobber i Mosjøen. Produksjonsprosesset. Når det gjelder produkter, så er de veldig like alle andre bankene i dag har i Norge. De lager ikke så mye produkter selv, fordi de har leverandører som de er veldig avhengige av, som blant annet heter Evry, som er et veldig stort selskap, som leverer blant annet teknologiske løsninger for banken. Nå i dag så må banken se på de produktene konkurrentene har. Det er fordi de er nødt til å ha sammen som andre banker. Men i dag så må de se på hvordan konkurrentene har det, og de må se om de har noe de mangler eller bør satse på å gå videre på. De har mye andre produkter enn rene penger som de tar imot eller låner ut. De har forsikring som er en del av de produktene de selger, men det er veldig nært knyttet til finansiering. Finansiering. Hva betyr egentlig finansiering? Finansiering betyr at hvis du en dag vil kjøpe leilighet i Trondheim, så er det en finansiering man gjør når man skal kjøpe leiligheten. Og hvis du har en egenkapital, så vil banken låne deg penger slik at du kan kjøpe leiligheten. Og de pengene du får lånet, så vil du betale de tilbake etter hvert. Det Helgeland Sparebank finansierer er bil, hus, og de kan forsikre personer mot uførhet, sykdom og død. Dette er de type finansieringene banken selger. Bank er et tjenestenæringen, og dette betyr at de tilbyr en tjeneste i stedet for et produkt. Det er altså tjeneste ytenes. Eksempel på tjenester som Helgeland Sparebank tilbyr er boliglån, fastrentelån, hyttelån, billån, boligspar for unge, pensjonssparing og forsikring på hus, hytte, innbo, kjøretøy, båt, fritid, liv og helse. Forsikring er en ordning som erstatter alt økonomisk tap dersom tapet skyldes tilfeldige uforutsette hendelser, som for eksempel tyveri, brann, fly og bilulykker. Men for at det skal være mulig for Helgeland Sparebank å sponse idrettslag og klubber, så er de avhengig av en god lokaliseringsfaktor. Og lokaliseringsfaktor er navnet på de tingene som er med på å bestemme hvor i verden det er mest gunstig å plassere eller å lokalisere en industribedrift eller andre bedrifter. Eksempel på en lokaliseringsfaktor er arbeidskraftkostnader. Og arbeidskraftkostnader er en lokaliseringsfaktor som tar med både lønnskostnader og produktivitet hos arbeidskraften. Og lokaliseringsfaktor som Helgeland Sparebank er avhengig av både i dag og i fremtiden for det meste digitalisering, for eksempel i nettbanken. Og det kommer til å skje veldig mye i fremtiden. Men ikke alt er da digitalisert ennå. Og kundene blir mer selvbetjent, det er på grunn av næringslivet, fysiske rådgivere og fysiske møter, rådgivning. De har veldig mye kundemøter. Utviklingen går veldig, veldig fort. Og ikke helt sikkert hva som skjer da i fremtiden, men de i Helgeland Sparebank må alltid være forberedt på det som skjer. Helgeland Sparebank er mye mer lokalsamfunnet, hvor det blant annet er med å sponse idrettslag og klubber som Drevja IL, Åga IL, Korgen IL og mange flere.
De sponser også kor, skyttelag, korps, band, bygdelag og festivaler. De har et gavefond som siden 2007 har vært en del av bankens bidrag til utvikling, optimisme og vekst i byer og bygder på Helgeland. De bruker dette fondet til å støtte aktiviteter i lag, foreninger og andre gode samfunnsformål som kan skape trivsel og livsglede. De har også en gavestiftelse som tildeler midler til idretts- og kulturformål, infrastrukturtiltak, humanitære og sosiale formål og til næringsutvikling, forskning og utdanning. Gjennom denne stiftelsen deler de også ut Helgeland Sparebanks idretts- og kulturstipend og samfunnsprisen Horisont. Noen prosjekter som har fått støtte fra stiftelsen er Kulturbadet i Sandnessjøen og til Hemnes turistforening for å bygge Robotito. I fremtiden kommer Helgeland Sparebank til å spille en viktig rolle for Mosjøen. For at de skal kunne mulighet til å vokse større på dem, må de se på mulighetene utenfor Mosjøens grenser. En utfordring kan møte på er konkurranse fra de større bankene. Men så lenge de tilbyr de samme tjenestene som de større bankene gjør, så ser fremtiden deres god ut. De må også tenke på hva folket trenger. Mulighetene er mange, bare de ser potensialet i dem og er villige til å gi dem en sjanse. Man vil alltid ha bruk for en bank. Det kan godt hende at noen av yrkene innen bank kommer til å forsvinne, og det kan hende at de trenger andre folk med annen type kunnskap. Utfordringen de kan møte på er at folk slutter å komme i bankene for at alt blir gjort over internettet. Da kan de må legge ned mange av de små bankene rundt om på Helgeland. Grunnen til at de ikke må legge ned alle bankene er for at det fortsatt er ting som er bedre å gjøre face to face, som å ta opp lån eller få tips til hvordan man kan mest mulig spare. Det kommer flere nye bedrifter til Mosjøen, og disse bedriftene må starte opp fra begynnelsen. Nå trenger de ofte litt ekstra penger i startfasen, og da kan de komme til Helgeland Sparebank for å ta opp lån. Banken vil da få penger, og de vil greie å kunne opprettholde banken. Befolkningsutvikling og vekst i sysselsetningen har vært svakere for veksten enn for Nordland og landet som helhet. I løpet av de siste 5 årene har sysselsetningen kun økt med 12 bedrifter i privat sektor, og totalt har økt med 150 nye bedrifter. Det er bare befolkningsveksten og vekst i sysselsetningen som er svakere enn på regionalt nivå. Og næringslivet med bransjer som varehandel har tapt markedsposisjon regionalt. Selv om det er mye som er svakere i veksten enn landet som generelt, er Helgeland inne i en positiv utvikling med store investeringer, blant annet innenfor petroleum. Siden dette skjer på Helgeland, er det viktig at veksten tar del i veksten og tilrettelegges det slik at det lokale næringslivet kan satse på utvikling i takt med potensialet. Veksten er allerede en attraktiv kommune på grunn av sin beliggenhet og gode kommunikasjonssammenhenger. Veksten ligger omtrent midt i landet og kan nås via vei, fly, tog og båt. Et attraktivt reisemål for Vefsn er Sjøgata i Mosjøen. I NSP er det lagt vekt på at Vefsn kommune skal legge til rette for flere arbeidsplasser og økt bosetning lokalt. Dette krever tett samarbeid med det lokale næringslivet, med å skape utvikling innen bedrifter og flere arbeidsplasser. De ønsker derfor å utvikle alle allerede eksisterende bedrifter til ny utvikling og vekst, slik at de kan ta inn flere. Det er NSP som er grunnlaget for Vefsn i Vefsns utviklingsarbeid på næringssiden. Det er kommunens oppgave å legge til rette for bedrifter og virksomheter, slik at de kan utnytte sitt fulle potensial. Men det er bedrifter selv som har ansvar for utvikling av egen konkurranseevne. En utfordring Vefsn kommune står overfor er at de taper posisjon som bo- og etableringssted sammenlignet med andre kommuner på Helgeland. Dette vil være negativt for Vefsn for at Helgeland som helhet opplever nye næringsmuligheter og viktige samferdselsmessige grep. Vefsn må også gjøre sitt beste for å ta andel i de vekstmulighetene som kommer på Helgeland. Utfordringer. Befolkningstallet i Vefsn synker. En av grunnene til dette kan være at det fortsatt er mange unge voksne som flytter ut av kommunen. Mangel på arbeidsplasser innenfor kiftnæringen. Vefsn har i en relativt liten grad nyetablering i næringslivet. Vi står i fare for å miste flyplassen. Vefsn må bli bedre til å se og utnytte muligheter knyttet til samhandling med andre deler av Helgeland. Og Vefsn har begrenset kapasitet for å ta større konferanser. Muligheter. Vefsn har sterke hjørnestensbedrifter, både innen industri, kraft og finans. Vefsn er god på kultur og arrangement, og spesielt innen unge og musikk. Vefsn har gode, moderne skoler og trygge oppvekstvilkår.
Vefsn har en sentral beliggenhet i landet og på Helgeland i forhold til logistikk og transport. Vefsn har tradisjonelt vært sterk på varehandel og er godt kjent for god service og kundebehandling. Vefsn tilbyr tilgang til unik natur og vernede områder. I fremtiden er det viktig at Vefsn jobber med ulike punkter for å skape langsiktige resultater av næringsarbeid. Noen av disse punktene er at vi må jobbe med å stabilisere befolkningstallet slik at man får en sikker langtidsvekst. Det er også meget viktig at, å sikre videre utvikling av hjørnesteinsbedriftene, men man må også passe på at de andre delene av det lokale næringslivet utvikler seg i takt med markedsmulighetene og etterspørselen etter interesse, arbeidsplasser for unge og potensielle nyinnflyttere. Vefsn må også stimulere til nyskapning både i eksisterende og nye næringer, slik at antall gründere kan øke. En annen ting som kan være med på å bestemme fremtiden for Vefsn er om de får beholde både flyplassen og sykehuset. Dersom Vefsn ikke får beholde noen av de her, vil folketallet gå ned betraktelig. Det kommer mindre folk hit fordi de ikke lenger kan ta fly, og hvis de fjerner sykehuset vil det kun føre til at flere folk dør, fordi det tar lengre tid før de kommer seg på sykehuset.